President, saka om motorferdsel i utmark har vært en gjenganger i Stortinget ved flere høve siste åra. Dette er en sak som i denne sammenheng handler om lokaldemokrati og lokalt selvstyre sett opp mot statlig overstyring. Høyre har så stor tillit til lokale folkevalgte at vi mener det vil være bedre i stand til å vurdere denne type saker enn statsbyråkrater i departement og direktorat. Derfor er det trist å måtte gjenta denne prosessen år etter år. Allerede i 2001–2005 ble det gjennomført forsøksprosjekt med utvidet lokal selvstyre i 8 utvalgte kommuner. De kommunene som har vært med i prosjektet, har hatt løyve til å etablere både turistløyper og rekreasjonsløyper. Alle kommunene har det til felles at det er bare marginale deler av kommunens areal som har blitt regulert til mulighet for snøscootertrafikk i medhold av regelverket for prøveprosjektet og det lokale planverket. Norsk institutt for naturforskning har på oppdrag fra Miljøverndepartementet lagt fram sine evalueringsrapporter fra prosjektet, men de har aldri blitt lagt fram for Stortinget. Disse rapportene konkluderer med at forsøket med lokal forvaltning av snøscooterløyper er en suksess. Norsk institutt for naturforskning skriver i sin evaluering av alle 6 delmål for bedre motorferdsel var helt eller delvis innfridd i forsøkskommunene. Befolkninga i kommuner uten snøscooterløyper var faktisk mer plaget av støy enn innbyggerne i kommuner som deltok i prøveprosjektet. Det nærmer seg etter mitt syn en regelrett skandale at disse rapportene ikke har blitt lagt fram for Stortinget med sikte på å innarbeide dem i gjeldende lovverk. Og det er svært underlig at Senterpartiet og Arbeiderpartiet kan tillate at Miljøverndepartementet trenerer den saken i årevis. Et godt dømme på at gjeldende regelverk er foreldet finner vi i Balestrand kommune i Sogn og Fjordane. De har planer om å legge til rette for satsing på vinterturisme. Kommunen har presentert et planlagt prosjekt i planforum for å drøfte i hva grad det er åpning i lovverket for bruk av motorisert transport med beltekjøretøy i en fastlagt trasé. Det finnes det i dag ikke mulighet for. Balestrand kommune er samt i lova sitt formål om streng regulering av motorferdsel i utmark, men kommunen mener at en aktivt og arealbruk som dette bør handsames etter reglene i plan- og bygningslova. En bred høring av saken vil da sikre at det blir tatt hensyn til miljø, natur og friluftsliv. Sogn og Fjordane fylkeskommune sier i et samrøystes vedtak i fylkesutvalget at loven om motorferdsel i utmark med forskrifter legger urimelig restriksjon på en lokalt ønsket vinteraktivitet, og at kommunene bør ha myndighet til å gjøre vedtak i slike saker dersom konsekvensene for annen arealbruk er avklart i en ordinær planprosess etter plan- og bygningslova. Sogn og Fjordane fylkeskommune ber også Miljøverndepartementet om å ta initiativ til å endre forskriftene til lova slik at kommunene får vedtaksmynde etter ordinære planprosesser gjennom plan- og bygningslova, og at det blir åpnet opp for en prøveordning med handsaming av motorferdsel i utmark etter plan- og bygningslova. Det er for meg en gåte at regjeringspartiene og Sogn og Fjordane sine stortingsrepresentanter er med på et framlegg som støtter et samrøystes vedtak i fylkesutvalget. Det vil være viktig tillitserklæring både til Balestrand kommune, fylkeskommunen og lokaldemokratiet om de støtter Høyre sitt framlegg om å be regjeringen åpne for at Balestrand kommune kan sette i verk et forsøksprosjekt der kommunen i sin arealplan kan regulere areal for motorisert transport med beltekjøretøy i en fastlagt trasé etter plan- og bygningslova. Som ordfører gjennom mange år har jeg vært med på å handsame saker i kommunen etter plan- og bygningslova. Ved flere høve har vi nyttet planforum til å lose vanskelige plansaker fram til gode løsninger. I planforum sitter alle statlige og fylkeskommunale instanser som har interesse i en sak, og det blir drøftet ulike løsninger som oftest ender opp i gode planer som tjener alle formål. Hele tiden er kommunen som er i førersetet. Dersom disse rundene ikke fører fram, kan statlige myndigheter komme mot seg, og i siste instans er det Miljøverndepartementet som avgjør slike saker. Planforum og plan- og bygningslova er gode redskap for kommuner som ønsker aktive planprosesser, og det er et svært godt redskap for å gi kommunene både tillit og mulighet for å utøve lokaldemokrati og lokalt selvstyre i praktisk politikk. Denne tilliten ønsker ikke Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti å gi kommunene og lokaldemokratiet gjennom små endringer i motorferdselslova og plan- og bygningslova. Denne saken er et godt dømme på det.